Hallo! Nå kommer det et kjapt triks som gjelder badet. Noen par ganger i året er det anbefalt å sette på dusjen på glovarmt vann og la det renne i 5 minutter. Dette er viktig å gjøre noen par ganger i året, rett og slett for å forhindre at du får legionella-bakterier på badet.